Trygve Andersen, i kanselirådens dager, interiører og skildringer fra opplandene, lest inn for Norsk Lyd- og Blindeskriftbibliotek i år 2000 av Toril G. Havrevold. Fru kanselirådinnen. 1. Det var i slutningen av forrige århundre en kveld ved midtsommerstid at kanselliråd og sorenskriver Veidal kom til bygden. Lenge forveien var han og hans forhold blitt meget omtalt og drøftet hos alle egnens kondisjonerte familier. Ved et krus hjemmebrygget øl hadde pastor Lind forhørt seg hos prokurator Høk, som bestyrte embetet under ledigheten, men denne visste imidlertid ingenting. Så hadde han vært hos majoren på Emilienberg, og fru majorinnen betrodde ham ved et glass parfetamor av egen lagning at fru kanselirådinnen var født Katarina von Zehren, men kanselliråden selv kjente hun ikke. Aldri hadde hun hørt hans navn nevne da hun sist var i Kristiania for 3 år siden, og det var ved Gud merkelig, siden han allerede hadde kanselliråds rang, og hun mente da å være vel inne i alle landets bedre familier. Dansk hørtes jo navnet ikke ut for å være. Forresten hadde hun all sin kunnskap fra residerende kapellan Wamberg, som hadde hørt familien nevne da han vendte hjem siste jul fra sin reise til København for å solisitere. Den gode kapellan solisiterte jo så ofte han bare hadde råd til det, om pastoren ikke ville henvende seg til ham. Men pastoren blunket med de tynne øyenlokk og smilte stramt, med forsikring om at kapellanen i grunnen sannsynligvis lite eller intet visste, for kapellan Wamberg sto ikke på den beste fot med sin sogneprest. Derfor lot sognepresten alle undersøkelser fare, inntil han på vårtinget hørte fogd Jespersen ved punsjebollen den tredje tingdag på sitt brede trøndersk fordømme seg på at nå skulle de igjen få mer av hoffkryp og skjørteregimentet i distriktet. Fogden var allerede på en høy perial og maktet ikke å gi noen ytterligere forklaring, men da strøk pastoren sin lille spisse nese og luktet pikante Sachen. Og dagen derpå satte han seg ut over alle hensyn, besøkte kapellan Wamberg, røkte forsonlig en pipe dårlig tobakk med ham, roste hans siste preken om uforstandig ødselhet og slett utnyttelse av Guds gaver som meget svarende til den overdådige menighetstarv, og fikk til gjengjeld nyte den lange, gulbrune kapellans stillferdige og gallesyke ondskapsfullheter om den nye skriver. Jo visst. Det var dessverre skjørteregimentet, og aldeles ikke, det torde han si, mannens fortjenester eller hensynet til statens beste som hadde skaffet kanselliråden så vel hans nåværende embete som hans stilling. Dessverre var det atter begått en urettferdighet. Både den og den skulle ha hatt bedre grunner i sine ansøkninger. Men hans majestets omgivelser kunne bare altfor ofte forblinde landsfaderens øye og posere den urette frem til det urette sted. Dessverre. Dessverre, ja. Hva fru kanselirådinnen angikk, hadde hun mangehånde forbindelser, sas det, og disse forbindelser, som ikke nettopp skulle være av de reneste, hadde, fremdeles efter sigende, skaffet distriktet den nye sorenskriveren man nå skulle trekkes med. For mannen selv var det nærmest en retrettpost. Han hadde tidligere i København hatt en velavlagt sekretærstilling hos en meget høytstående person, men var falt ganske i unåde. Årsaken var nok at han hadde innlatt seg på utilbørlige intriger. Hadde så giftet seg, og straks, like straks efter sitt ekteskap med frøken von Zehren, var han blitt utnevnt til sitt nåværende embede. Dessverre, meget lot seg slutte av et slikt avansement. Mer visste åpenbart ikke kapellanen, som derfor på den blideste måte ble advart om ikke overilt å dømme sin neste, en formaning han ydmykt døyet i det han stillferdig fremvislet en takk for sin overordnedes velmente råd. Dessverre var det så lett å feile, ikke alene i tanker og ord, men også i vandel. Pastor Lind tok hurtig avsked for på hjemveien å se innom løytnant Juel på Romstad, hos hvem det alltid var en muggesterk punsj og et livlig kortspill å finne, da hans onkel, den halvtullete justisråd Hammer som bodde hos ham på sine gamle dager, ennå lot seg bruke som tredjemann. Løytnanten møtte pastoren på tunet og hjalp ham ut av karjolen. Allting var forfallent på Romstad.
Av den lange, vidløftige toetasjes hovedbygning så bare første stokkverk ut til å være beboelig. Fjøs og låvetak var betenkelig salrygget, og i hagen vokste syrinbusker og kirsebærtre vilt, og eldgamle apehaler strakte sine krokete grener mot himmelen, som bønnfalt de om plass og luft. Løytnant Juel var en høy, fint bygget mann mellom 30 og 40, med blekt ansikt, magre trekk og søvnige øyne. Hans høyre arm var lammet ved et uhell under felttoget i 1788. Av den grunn hadde han kvittert kongens tjeneste og trukket seg tilbake til den siste gård som var levnet ham av slektens tidligere vidstrakte eiendommer. Nå lot han, nødtvungen, verden skjøtte seg selv, og fem være like, og levde på stumpene så godt han kunne. Hans hustru var død for en del år siden og hadde efterlatt ham to små barn, en gutt og en pike, som ble undervist av kirkesangeren eller somme tider av en tilfeldig oppsnappet huslærer, og for øvrig vokste opp i ubundet frihet.